Hallo. I dag, som dere ser på tittelen, så skal jeg si ha det, på en måte. Jeg har valgt å trekke meg fra denne kanalen fordi jeg ikke har tid eller lyst eller ork lenger til å drive med den her. Egentlig YouTube generelt, på en måte. Så ja, jeg kommer til å fortsette på hovedkanalen min, men jeg vet ikke hvor ofte jeg kommer til å poste. Jeg kommer til å poste når jeg ønsker å poste, på en måte. Mens denne kanalen her så er det litt vanskeligere i og med at jeg må poste én video i uka. Og jeg har veldig lite tid. Jeg er på skolen, og når jeg kommer hjem så har jeg verken lyst eller ork til å gjøre det. I helgene så har jeg også veldig mye å gjøre, og jeg vil heller gjøre andre ting enn å sitte og lage videoer, på en måte, når det ikke er noe jeg ønsker å gjøre lenger. Pluss at jeg vet at russetida for meg kommer snart, og da vet jeg at jeg i hvert fall ikke kommer til å ha tid. Så ja, jeg valgte egentlig bare å trekke meg nå. Jeg har tenkt på det en ganske lang stund. Så ja. Hvis du ønsker å følge mer av meg, så kan du jo bare gå på hovedkanalen min, fordi jeg kommer til å legge ut videoer noen ganger, men ikke like ofte, da. Så ja. Jeg kan ikke akkurat si at jeg håper du likte denne videoen her, men vi snakkes hvis du går over på min kanal. Tjalabais.